Men det som er poenget her, er at den retorikken som Fremskrittspartiet og Sylvi Listhaug bruker, den er med på å skape utfordringer når de bruker den retorikken mot flyktninger. Det er ingen parti som ønsker åpne grenser. Det er ingen parti som ikke har tatt avstand til den ekstreme islamismen. Det er ingen parti som ikke sier at vi skal stille krav. Men det er en stor forskjell. Skal vi møte disse menneskene med mistillit eller med tillit? Skal vi bygge brue eller skal vi bygge murer? Og det er jo det dette handler om. Skal vi gi menneskene en mulighet til å bli en del av vårt samfunn? Og det fører Listhaugs retorikk til at det blir vanskeligere. Men jeg mener at dette fortsatt er en avsporing. Det er jo det du har holdt på med nå i en hel uke.